Finns det en bygd hvor majoriteten tigger trygt. La oss ta en tur og besøke en snodig gammel pussy figur som heter Sigvart, som sitter tent som et lys og smiler bak en bart som har blitt gul av nikotin. Og han gliser mens jeg bærer av spritten han har kjøpt av meg. Da sier han til meg: du kunne ikke tenkt deg å tatt en liten dram eller kanskje en liten røyk med meg? Du skjønner, livet mitt, det har blitt et ork. Det er flere uker siden jeg har sett folk. Hadde gjort meg den tjenesten der, så skulle jeg blitt glad. Og han sa: livet er et lite helvete for meg som ikke ble noe annet enn en taper. Så i dag går hagla under haka, så skal jeg jakke meg møte minst. Sigvart har hytta si gjemt i et krant, hvor han for lengst møtte veggen og fikk fnatt. Han drikker gjemt, han sitter drita hele uka mens han tyller i seg min hjemmebrent. Og hytta hans ser vel mest ut som hjemgrådde rester fra da Ålesund brant. Og den er rød, og i kjøleskapet til han Sigvart gror ut ting som ikke vil dø. Da sier han til meg: jeg setter stor pris på at du tar deg litt tid til å sitte her og skravle med meg, men du, i kveld er det faen meg slutt. Jeg har vært ubrukelig siden jeg var gutt, men du skal ikke få dårlig samvittighet for det som skal skje. Og han sa: livet er et lite helvete for meg som ikke ble noe annet enn en taper. Så i dag går hagla under haka, så skal jeg jagge meg møte min skaper. Så jeg letta på liket og tok på meg jakka og fløy ut i bil. Telte alle penga jeg tjente på den dealen her mens jeg fyrte en røyk. Et lys glimt i vinduet hans, etterfulgt av bråket når det smalt. Det blodige liket til Sigvart i gulvet falt. Livet er et lite helvete for meg som ikke ble noe annet enn en taper. Så i dag går hagla under haka, så skal jeg jagge meg møte min